Søndagsformiddag fant jeg ut at jeg skulle gjøre meg en tur, ny tur på Nyvær. Så jeg startet nå å filme på bomstasjonen, en for seg også. Kjørte nå så langt som Nyveien var laget. Nå kom jeg jo nesten til Dunderland. Og så tok jeg da og kjørte og filmet i returnogen etter en for seg. Så ser jeg merket filmen med ren for seg, Dunderland, ren for seg. Men jeg kom bare nesten til Dunderland, jeg kom ikke helt fra. Ha en god dag!